So how'd the medical experiments go? So good, Lois, so good. Peter, what exactly did they inject you with? Oh, all sorts of things. Hepatitis vaccine, a couple of steroids, the gay gene, calcium, a vitamin B extract. What did you just say? The gay gene. Yes, that's the one I meant. Peter, are you gay? Guilty! Hey, sjekke her da, kiss. Boys Magic Techno-beast. Du trenger deg av frustrasjon. Du blir seksuelt forvirret av en situasjon. Hey, sjekke her da, kiss. Boys Magic Techno-beast. Du trenger deg av frustrasjon. Du blir seksuelt forvirret av en situasjon. Folk der spør oss, ikke når av homsa? Selvfølgelig ikke, vi gjør det ikke når av oss selv. Partyboys, ja vi er noen griser. Sleik ryggen min som er full av kviser. På telttur har jeg med varmepumpa. Vi koser oss i teltet med varme prompa. Jeg legger og søv, men jeg våkner brått. Har en kuk i kjeften som smaker godt. Vi filmer hverandre og sniffer gøft. Rusa som faen og vi er så tøff. Uhøytidelig, ja vi er nok det. Og står du nærme scenen, får du piss på det. Jeg elsker bæsj, det er det bæsj jeg vet. Så godt å klemme den ut når den er stor og feit. Kanskje jeg tuller, eller kanskje jeg ikke. Lukter det avgjør det, de jævla. Hey, sjekke her da, kiss. Boys Magic Techno-beast. Du trenger deg av frustrasjon. Du blir seksuelt forvirret av en situasjon. Stop right there, criminal scum! Stop right there, criminal scum! Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch! I'm confiscating your stolen goods. Now pay your fine, or it's off to jail. Stop! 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 Pay the court a fine or serve your sentence. Stop! Pay the court a fine or serve your sentence. Stop! You violated the law. You violated the law. You violated the law. Stop! You violated the law. Stop! Law. Violated. Pay the court a fine or serve your sentence. Stop! Pay the court a fine or serve your sentence. Stop! You violated the law. Pay the court a fine or serve your sentence. Your stolen goods are now forfeit. Forfeit. You violated the law. Forfeit. You violated the Kjempebarsk i ræva. Jeg driter så hardt så jeg driter ut læra. Folket på bygda, de kaller meg gris. Jeg bakker hånda i buksa, jeg lukter på fis. Når jeg varsler tar jeg bildet av. Når gudene kommer så får de se. De blir så kåt av kabelen min, så vi koser oss med innetarmen min. Vi liker å stå på dass og skrev. Tinas lukta, den er jo til ræv. Buksesmekken, den buler ut. Når kuken leit at de skal pule Gud. Jeg ble ut en klut, så tørker jeg kassen. Så pakker jeg pekken rett i assen. Rævsnatta slår meg midt i fleisen. Nei, dæven og feise båge. En gang i uka så eter Nils, en eldgammel kar som er litt for glad i rils. Den er konstant full og yrven i magen. Midt på dagen så skiter i hagen. Naboen reagerer helvetes lukt, men det gjør ikke jeg for det lukter jo godt. Men steike ta han ingen puling, men sånn rotten bil så blir ikke mye puling. Men det er bare lugn, han får ikke pul så vi kjører til Bjørn.